I denne episoden skal vi ta for oss temaet opplysningstiden. Opplysningstiden var en intellektuell og filosofisk bevegelse. I sentrum sto menneskets fornuft med temaer som frihet, likhet, brorskap, toleranse, individets rettigheter og konstitusjonelt styre. Fortiden ble sett på som en mørk alder, fylt med barbarer, krig og lite kunnskap om verden utenom det religiøse. Tiden var inne for oppdagelse av mer vitenskap og kunnskap. Gjennom opplysning kunne samfunnet og mennesket tre ut av den mørke alderen og inn i lyset. Disse ideene hadde sitt utspring i Frankrike, og kom til å påvirke Europa og verden fra 1700-tallet og frem mot vår tid. Vi begynner med å se på hva opplysningstiden var, og hvor den fant sted, før vi ser på noen av de sentrale skikkelsene. Deretter skal vi kort se på hvilken innflytelse deres meninger og ideer fikk på verden. Opplysningstiden varte gjennom hele 1700-tallet. Perioden var preget av krig og konflikter mellom landene i Europa, både rundt hjemlandet deres og ved deres oversjøiske kolonier. Storbritannia, Frankrike og rivaliseringen dem imellom sto for mange av konfliktene i perioden, med kriger som den amerikanske uavhengighetskrigen fra 1775 til 1783 og den franske revolusjonen fra 1789 til 1799. Opplysningstiden var ikke bare en periode med krigføring. Det var også en tid hvor leseferdighetene hos befolkningen i de ulike landene økte. Samtidig blomstret kritikken og interessen for kunnskap. Forfattere og kritikere tok i bruk de mulighetene de hadde for å få spredd sine tanker og ideer til folket. Gjennom den nådde opplysningstidens idealer ut til massene. En av bidragsyterne og utnytterne til den økte interessen for kunnskap var franskmann Denis Diderot. Sammen med andre filosofer og forfattere skrev han verket Encyklopédie, datidens oppslagsverk og Wikipedia. Verket ble utgitt i flere bind og tiltrakk seg stor oppmerksomhet. Den økte leseferdigheten og interessen for kunnskap gjorde at folk i større grad fikk en innvirkning på hva som ble akseptert og videreformidlet av tanker og ideer. Det var langt ifra alle som kunne lese, men det hindret dem ikke fra å lytte til opplesninger av bøker, pamfletter, som var små hefter med tekst fra større verker og aviser, samt delta på meningsutvekslinger. Den voksne interessen for kunnskap og meningsutvekslinger førte til at kaffehus i Europa og Nord-Amerika ble tatt i bruk som diskusjonsarenaer. Her kunne de som var interessert møtes for å diskutere og uttrykke tanker og ideer som sto sentralt. I tillegg begynte de rike å holde salong eller samling, hvor de inviterte datidens litterære og sosiale kjendiser hjem til seg, gjerne på middag, for å diskutere og prate om bøker og ideer fra tiden. Litt som 4 stjerners middag, men med mer intellektuelt innhold i samtalene. En annen ting som kom sammen med salonger og kaffehus var vitenskapelige klubber. De vitenskapelige klubbene gjorde det mulig i større grad enn tidligere å kommunisere og samarbeide på tvers av kontinentet. Klubbene bidro til en rask spredning av tanker og ideer. Selv i Norge kom en vitenskapelig klubb på banen i 1760, nemlig Det Kongelige Norske Vitenskapers Selskap, som holdt til i Trondheim. I hjertet av hele opplysningstiden lå Frankrike, og spesielt Paris. Det var her kaffehusene og salongen i første omgang ble brukt som møteplass for å fremme ideene. Fokuset på opplysning, menneskelig fornuft og individualisme oppsto her. Sammen med ønsket om en stat eller et land ledet av en opplyst leder, enten som et enevelde eller republikk. Et enevelde var en styreform hvor lederen av landet, enten det var en konge, fyrste eller keiser, hadde all makt. Som Ludvig den 14. av Frankrike, kalt Solkongen, sa det, «L'état, c'est moi», eller «Staten, det er meg». I et opplyst enevelde skulle lederen styre med utgangspunkt i opplysningstidens idealer. Ønsket om et rettferdig og humant system skulle oppnås gjennom kulturelle og materielle reformer basert på opplysningstidens tanker, utført til folkets beste. Derimot var det ikke en selvfølge at folket fikk frihet eller at ting ble gjort til deres beste, selv om herskeren fremsto som opplyst. Hvor kom opplysningstankene fra? Hvem var det som sto bak dem?
Listen over filosofer og skribenter fra 1700-tallet er lang, med eksempler som Denis Diderot, Adam Smith, Charles Montesquieu, Jean-Jacques Rousseau og Voltaire. Vi kommer til å fokusere på Montesquieu, Rousseau og Voltaire i denne videoen. Charles Montesquieu var en av Frankrikes 3 mest kjente skikkelser fra opplysningstiden. Han levde fra 1689 til 1755, og tilhørte det franske aristokratiet. Til tross for sin stand og støtte til den, var han ikke enig i samfunnsstrukturen i Frankrike. Montesquieu ønsket å forbedre situasjonen, og kom med et forslag til et politisk system som omfavnet alle stendene i samfunnet. Dette ville gjøre landet mer styrt av befolkningen, i stedet for bare den eneveldige monarken. Maktfordelingsprinsippet ble tatt i bruk i Norge i 1814. Makten var da delt mellom storting, regjering og domstol, hvor de 3 utfyller, påvirker og balanserer hverandre. Vi har fortsatt maktfordelingsprinsippet som en av de grunnleggende steinene for demokratiet i Norge. Men innføringen av parlamentarismen i 1884 gjorde at den utøvende makten kom under sterkere kontroll av den lovgivende makten. Jean-Jacques Rousseau var født i 1712 i Genève og døde i 1778 i Paris. Han utga i 1762 boken Samfunnskontrakten, hvor han presenterer et nytt samfunnsideal. Ideen om samfunnskontrakten handlet om at alle individer overga sin naturlige frihet til hverandre og til allmennviljen. Den skulle så bruke det til å styre samfunnet og gjøre det om til et samfunn alle følte en tilhørighet til. Her ble også folkesuverenitetsprinsippet definert. Det gikk ut på at all statsmakt skulle komme fra folket. Den utøvende maktinstitusjonen skulle være folkevalgt og folkets støtte. Dersom den styrende makten ikke har folkets støtte, har folket rett til å kaste styret gjennom opprør og sette inn et annet som bedre svarer til allmennviljen. Folkesuvereniteten var slik en viktig del av allmennviljen, selv om den ikke betydde folkeavstemninger eller flertallets mening. Voltaire var født i 1694 og døde i 1778 etter et langt liv med utgivelse av masse bøker og andre tekster. Han brukte humor, sarkasme og ironi i sine bøker for å holde på leserne sine, noe som har gjort ham til en av de gamle forfatterne som er enklest å lese i dag. Voltaire var mest interessert i ideen om tankenes frihet. Han arbeidet for toleranse og religions- og ytringsfrihet. Hvilken effekt fikk så tankene og ideene fra opplysningstiden på verden både da og for fremtiden? Mange av ideene handlet om styring av stat og prinsipper for et nytt samfunn. Maktfordelingsprinsippet ble tatt i bruk over store deler av verden i senere tid. Makten skulle være fordelt og ikke lenger ligge hos kun én person eller institusjon. Samfunnskontrakten og troen på et menneskestyrt statssamfunn med folkesuverenitetsprinsippet til grunn ble det ledende ønsket innenfor politisk tankegang og filosofi. Staten skulle være styrt av folket, og lederen skulle være valgt av folket. Dette er det systemet demokratiske land har i dag som utgangspunkt. Statene kunne være konstitusjonelle, med en grunnlov, en maktbalanse som fulgte maktfordelingsprinsippet, og en konge som satt på toppen av det hele. Men kongen skulle ikke ha all makt alene. Tankene og ideene som spredde seg fra Paris og utover resten av verden, la også grunnstein for 2 store endringer som skjedde i løpet av 1700-tallet. Den første var den amerikanske uavhengighetskrigen. Og deretter den franske revolusjonen. Begge hendelsene hadde opplysningstidens ideer som grunnlag. Samtidig fremmet hendelsene periodens tanker og ideer og spredde dem for et større publikum, ettersom konfliktene ble lagt merke til over hele verden. Det er tross alt disse ideene som ligger bakt inn i den norske grunnloven av 1814. I tillegg til ideene om menneskers individualitet og ønske om en annen politisk struktur på samfunnet, åpnet tiden også opp for ideen om kvinners rettigheter og likestilling, selv om det kom til å ta lengre tid før dette ble akseptert.
Allmennviljen skulle jo være alles overgivelse av naturgitte rettigheter, og det kunne ikke gjelde bare menn, kunne det vel? Som pådrivere for arbeidet sto blant annet Mary Wollstonecraft og Olympe de Gouges, som begge uttrykte seg om hva de mente angående kvinners plass i samfunnet. Det var begrenset hva de fikk gjennomført under opplysningstiden, men arbeidet deres la en grunnstein for videre arbeid for kvinners rettigheter. Kampen for likestilling og kvinners rettigheter er ennå ikke avsluttet, og pågår fremdeles i vår egen tid. Til oppsummering. Opplysningstiden kjennetegnes av en intellektuell og filosofisk endring og bevegelse, hvor ideen om toleranse, en ny samfunnsstruktur, maktfordeling, individets plass og rettigheter og frihet til religion, ytring og kunnskapsinteresse sto sentralt. Opplysningstiden strakk seg over hele 1700-tallet, hvor det startet i Frankrike og Paris og spredde seg utover verden. Det ble en bevegelse som påvirket mennesker i mange land og verdensdeler. Som sentrale skikkelser og bidragsytere finner vi Montesquieu, Rousseau og Voltaire, som med sine publikasjoner og ideer påvirket den stadig mer litterære verdensbefolkningen. Det er fra dem vi fikk maktfordelingsprinsippet, samfunnskontrakten og folkesuverenitetsprinsippet, og arbeidet for toleranse og frihet for tanke, religion og ytring. Opplysningstidens tankegods skulle påvirke verden både da og frem mot vår tid. Det ligger i stor grad bak den amerikanske uavhengighetskrigen, den franske revolusjon og Norges grunnlov, som vil bli forklart siden. Opplysningstiden var mye mer enn det som presenteres i denne videoen. Det vi har tatt for oss er de mer generelle trekkene, og det som har blitt ansett som det viktigste i vår egen tid. Det er kun en liten del, men det er en introduksjon til et veldig spennende tema innenfor verdenshistorien.